Hej, velkommen til min første video. Jeg er med Lara. Og i den videoen her, vi skal starte med at vi sminker hverandre i blinde. Ja, så jeg skal sminke Lara først i blinde, så skal hun sminke meg. Ja, og det er ikke så veldig masse sånne sminke, men det er litt. Så, ja. En, to, tre. Foundation pudder og en eyebrow browner og sånn mascara og ja, jeg har mer også, men det er bare ikke noe og sånn kunne jeg slippe av det og det her var det første vi fant og vi ville ikke bruke lang tid på å finne alt så og vi ja. Har mer, jeg har mer men ja. Vi bare tok ikke frem alt så da Ok, nå kan vi starte. Hva er det? Du skulle ikke svinne meg. Jo, men jeg vet ikke hva jeg skal begynne med. Hvor er pudret? Der. Og her er... Det er ikke pudret da! Jo! Og her er kosten. Det går jo kjempefint. Ikke ta noe på håret mitt da. Ja, men jeg ser jo ikke hvor jeg tar det. Ser du mot meg? Nei, det er kanskje litt lurt. Det er ikke sånn. Hvorfor holder jeg pusten? Vil du holde pusten? Du kjente at du ikke kom luft, ikke sant? Ja. Fordi det kommer en nesa med. Ok, du er ferdig, du er ferdig. Vi sier du er ferdig med det der. Ok, kom igjen, ta. Ja, hva er neste? Øynskyggen? Nei, du velger selv. Nei, ta. Hva var det? Ok, jeg kan ta fram øynskyggen med. Nå blir det spennende. Jeg tar en rosa. Ok, det jeg kan ikke velge. Vi kan, det er de fargene her, så vi ser hva hun er. Ok, ta den der her. Ok. Nei, jeg vil ta den rosa. Følg meg til den rosa. Nei, den blå. Den blå. Ok, den blå er der. Nei, nå tuller du. Nei! Nei! Og så... Kom igjen. Åja, nå var det ikke. Ikke? Du ser vel ikke? Nei, jeg lover. Ok, kom igjen. Hvor er øyet ditt? Ja, men jeg kjenner øyet ditt her. Ok. Bare det. Jeg ser bare det. Ok, jeg kan ta litt sånn her for deg. Jeg kan ta sånn ut av blod. Ja, det er trevlig. Det er ikke så lett. Ok. Det er den siden av meg, det. Ok, jeg tar litt mer, fordi det er ikke så veldig mye på den. Smarting, du tok jo feil vei. Kom igjen. Sånn, og så... Og så tar du den veien. Skal du ha andre øyne? Ja, jeg tror jeg holder den der. Hva gjør du nå? Jeg tar på mer. Sånn, og så andre øyne. Ja, vi sier det ferdig. Vi sier det. Er det fint? Ja. Du kan ikke se meg. Ja. Nå er det tre ting igjen. Hva er det neste? Mascara. Åh, jeg blir begynner her, altså. Jeg er redd! Men jeg kan ikke ha øynene mine oppe, da! Nei, lukk den, da. Hva? Jeg ser ingen lille lik på den! Yeah.
Yes! To den igjen! Jeg skal hende tanne. Oi, nå ler du, nå tapper du bare. Det er ikke der. Det er ikke der heller. Det er ikke der. Nei, du tar ikke bare. Den går ikke på. Da blir jeg gjør den. Og så er det øynbryn. Øynbryn, dette her er den. Jeg finner ikke. Husk at øynbrynet mitt er... Nei, dere kan ikke styre. Jeg kjente det. Du tegner ikke sånn på øynene dine. Hvordan? Sånn fargelegger liksom. Jo. Jeg fargelegger aldri øynene mine uansett sånn. Ok, tror jeg er ferdig nå. Ok. Brynene mine ble drøde. Nå ser jeg. Vent ikke igjen da. Ok, mye bra til dess. Ok, se. Nei, vi tar det samme. Meg også. Ja, ok. Du må ta bort før du tar på. Oh, herregud! Ok, nå skal jeg bare fjerne det her, så vi snakker. Nei, det meste vi skal ta av maskara. Jeg gruer meg. Ok. Synes jeg nå? Synes jeg ikke. Synes jeg. Ikke med den! Jeg må bare kjenne. Kan du ta min sånn på meg? Åja. Jeg kan være lei da. Au, men du må sitte på. Hallo. Det er litt fælt. Har du blitt spørt på den måten, eller? Sånn. Ok, her. Sånn. Litt til hånd. Sånn. Ja. Å nei, ikke holde. Ok. Nå er det det siste. Nei, her, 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 her. Og det er... Her, her, her. Få nå! Ok, jeg skal ta opp. Jeg skal ta opp. Vent! Er du... Ok. Kom igjen nå! Okay.
아무 거리 Som, hvad er det sådan en dum? Kan jeg se noget? Ja. Sådan seriøst, jeg troede at det blev lidt... Tusen takk for det dere så på. Det var det vi havde for i dag. Gjerne abonner på Husi kanal. Og hennes sin. Hun heter... Eller Rasulkanalen. Ja. Du må søve, ja, så bare... Jeg er Laura Sulka. Jeg har en brukermedelsen min, så ja. Og...